venstre. To høyre over krøn. To høyre over krøn. Tre høyre over krøn. Og så har du varning. Tre venstre nyper. Varning halvlang over krøn I veidelet. Fem venstre, 60. Krøn, seks venstre. Tre høyre, 100. Og så har du tre høyre, nyper 250. Denne nyper to. Så har du liten krøn, en venstre over krøn. En venstre over krøn på toppen her. Tre høyre pluss over krøn. En venstre. En venstre. Denne glatt. Tre venstre pluss. Tre høyre. Tre venstre. Varning. Fire høyre pluss. Ferist. Så det 60, og så det en to venstre, fire høyre, to venstre her. Fire høyre, 60, hold høyre over krøn, fem venstre, tre høyre, fem høyre over krøn, 100, seks høyre, 30, tre venstre, tre venstre. Tre høyre, 50. To høyre, halvlang. Fem venstre, nyper tre. 30. Denne nyper tre. Tre høyre, 50. Kort. To høyre pluss. To høyre pluss. To venstre. Høyre, 30. To venstre pluss 60. To venstre. Fire venstre over krøn, lang. To høyre over krøn. Tre venstre. Liten krøn, 80. Tre venstre halvlang, 50, to høyre over krøn. Tre høyre. To, vent da, nå den. Venstre. Her fem venstre. Tre høyre her. To venstre pluss over krøn halvlang, om 80 meter. To venstre? Ja. Over krøn, halvlang, over krøn, 30. Så har du en to høyre pluss, 30. Så har du to krøn, 30. Hold venstre over krøn, 30. Krøn, 30. Tre høyre pluss. Tre venstre pluss, over liten krøn, 50. To venstre pluss, to venstre. Fem høyre, nype tre, over krøn, 50, liten krøn, omgående fire høyre. Tre venstre, åpner. To høyre pluss, to høyre pluss, åpner, nyper, to pluss, over krøn. To venstre, 80. Fire venstre over krøn, seks høyre, 150. Tre venstre, tre høyre, 30. Tre høyre over krøn, tre venstre. Seks høyre, 80. Fem høyre, 60. Liten varning. To venstre. Å, den kom for
for sent. Åh, det gikk bra. Hallang, to høyre minus, 30. Kort fire venstre, liten krøn, 50. Kort fem høyre. Kort fem venstre, fire høyre minus. Fire venstre. Fire høyre, varning, 30. To venstre minus. Etter den her den to venstre. Fire venstre over krøn. Fire høyre, 80. Hold venstre over krøn, 30. Seks høyre, 50. Fire venstre, 50. Tre høyre og mål. Tre høyre, og så det mål. Det var en morsom etappe. Ah, fy faen.